Hei, hei alle sammen. Jeg heter Olena og ønsker dere velkommen til min hageblog Hansmanns hage. I dag forteller jeg hvordan disse små plantene prikles fra planterull til egen plass. Det lett å gjøre hvis vi bruker planterull-metoden. Ved bruk av denne metoden har våre planter ingen stress. Vi må prikle disse små plantene til egne plass når kommer de andre blader. Jeg liker ikke å bruke små kasser for planting. I små kasser det ikke nok plass til røtter. En sånn kasse passer bra til små planter, men ikke god til tomater. Det ikke stor nok til tomater. Jeg foretrekker å lage selv en sånn spesiell rull. Når kommer tid å plante tomater i hagen, da disse planter har ingen stress. Vi kan bruke plastpose, eller enda bedre, underlag for laminat. Det mer stabilt, men begge varianter kan brukes. Vi kutter av et stykke med lengde på 25 cm og høyde cirka på 15 cm. Jeg legger opp 2-3 skjer mjør, trykker jord litt ned. Jord bør være litt fuktig og holder formen. Jeg bruker mix av plantejord med kokossubstrat. Denne blandingen perfekt for frøplanter. Velger vi de største og kraftigste av plantene og bruker disse videre. Jeg river av en tredjedel av roten for å stimulere veksten i bredden. Legger mer jord opp på planten. Fukter litt mer. Nå vi må rulle den forsiktig, ikke veldig tett. Vi passer på at det jord hele veien. Skriver nummer. Vi tilsetter jord på toppen og nede ved behov. Nå viser jeg dere hvordan vi bruker plastpose. Vi gjør det litt annerledes. Etterpå bretter vi den nederste delen av plastposen og begynner å rulle. På denne måten passer vi på jord på toppen.
Etter cirka 2 uker må vi kutte den nederste delen av plastposen, fordi røtter og jord trenger luft, og det ikke samles vann i bunnen. Hver andre dag må vi løsne jord forsiktig. Jeg bruker til det vanlige tannpirke. Vi setter alle boksene med planter på en varm lys plass og passer på at det nok vann. Skal vi gjøre med resten av planter i rullen? Vi behøver ikke å kaste dem. Jeg kan gi dem en sjanse å vokse ved å tilsette mer jord i samme rullen. Vi tar litt større pose enn vår planterull og legger denne posen under planterull. Vi legger jord opp på plantene, cirka 1-2 centimeter. Jeg flytter den litt. Og deretter jeg ruller den. Jeg fester rullen med gummibånd, setter hjortplanterull i boks, for eksempel fra melk eller jus. Husk at plantene skal ikke være lengre enn 3-4 uker i denne rullen. Etter 3-4 uker skal hver plante flyttes i egen pote eller direkte i drivhus. Det var alt for i dag. Hvis dere liker min video og min kanal, så trykk på like. Dere kan abonnere på min kanal og få alle nyheter først. Har dere spørsmål, så skriv i kommentarfeltet nede. Jeg skal svare så fort jeg kan. Lykke til, og vi ses. Takk for i dag. Ha det bra!